Hei, og velkommen til et lite map som heter Gamsting. Jeg Farmer Ted og skal lage en serie fra dette lille mappet. Akkurat nå så ser dere på et loading-bilde. Det faktisk veldig beskrivende hvordan det mappet er. Det ser kjempekult ut. Det fjell, det masse bakker. Fra bittesmå jorder til kanskje vi kan kalle det mellomstore. Så her nytter ikke med noen store traktorer à la Big Bud og Quad Truck Case og diverse, som kjempestore, for du får nærmest ikke brukt det, fordi veiene så små at du kommer rett og slett ikke fram, og du kommer ikke ut og inn av porter på gala og så videre. Men det et kjempemap som jeg har spilt litt grann på. Jeg ikke sånn kjempekjent med alt, men de begynner å bli litt kjent. Så jeg tenkte jeg skulle ta med dere på en sånn liten mini-guidetur, hvor vi ser litt på hvilke jorder vi eier, og litt hva slags redskap vi har, hvor redskapen står den, ikke minst. Det kommer også en liten video med gulljakt. Det faktisk mulighet for å få en million dollar eller euro eller hva man velger å bruke. Og det litt sånn tricky å finne enkelte av de gullklumpene. Veldig mange ligger veldig godt synlig, så det liksom bare å flyge rundt og plukke de. Men så det en par, tre, fire, fem stykker som litt grann sånn å lure. Som det kan være greit å vite om. Men det kommer som en sånn liten episode etter denne introen. Så da tenker jeg at vi begynner å se oss litt rundt omkring, og så tar vi det bare derifra. Så da det vel på tide å slokke dette lille velkomstbildet, og så fortsetter vi. Sånn ser klesvaska ut. Dette huset. Det en bitteliten haga bak her. Det ja, det litt grann i åkeren her da, som gjør seg til middagen. Jeg tenkte vi skulle se litt grann på de forskjellige boder og redskapshus, holdt på å si. Det relativt greit å manøvrere seg rundt på denne garn her. Vi kan åpne her først, og så ser vi at her det mulighet for oss å gjøre litt med traktoren. Her har vi litt flere mindre rom. Det dører til andre rom, rett og slett. Lysbryteren, den greit å vite hvor den. Det stort sett lys i alle byggene rundt her, og det veldig ordentlig det, egentlig da. Jeg skal ikke plukke noen gullklumper akkurat nå, så dere kommer sikkert til å se noen av dem. Men det tar vi litt senere. I dette bygget her så det ingen redskaper eller noen ting. Det bare mulighet for å lagre litt, og så eventuelt gjøre litt med redskap og traktor. Så har vi jo bensinpumpe da. Her kan vi se en gullklump. Så har vi en redskapshall til. Her det ganske greit med plass. Man trenger jo ikke bare ha redskap inn her, man kan jo ha diverse. Utelys, det finnes også. Veldig greit å vite hva den lysbryteren den. Her borte så har vi en fin liten såmaskin. Den vel en 3 meter brei. Den relativt ny. Selvfølgelig, vi har litt høner og haner på bruket da. Det har vi jo. Og de har jo også muligheter til å krype inn i her. Der inne finnes det faktisk en gullklump, men det skal vi se på neste video. Det her inne, det finnes litt annet redskap. Vi har en kjent traktor, vi har en kjent tresker, en grei henger. Her kan vi lagre ting, der ser du en gullklump til. Så her det mulighet til å mellomlagre litt korn og sånne ting. Der nok en lysbryter. Lysbryter det nok, ja. Så den blir man vant til etter hvert. Så det helt greit lys. Når jeg slo av hodeløkta mi, så ser man det. Her har vi en plogg. Den kommer vel antagelig ikke til å bruke et sånn allverdens mye. Her det nok en hall.
Og der lysbryteren. Så ser det helt greit med lys. Det ikke flomlys, men det helt greit. Det stod også en vekt ved siden av den plogen. Her et bittelite sted man kan putte inn noen småtrinn i. Litt utsatt for vær og vind. Kan spille litt basket her hvis den ønsker det også. Alle disse plassene jo stort sett asfaltert, så det jo veldig greit å holde rent og den biten der. Så da tenker vi tar denne lille casen vi, og så kjører vi rundt en liten runde og ser litt grann på forskjellige ting. Som vi sa, så det bratt og svingete. Det kommer dere til å få se nå. Jeg skal prøve å gjengi litt det og stille liksom kameraet litt grann i en grei vinkel. Det ikke så lett, men da får du en liten pekepinn på hvor bratt det Jeg synes det kjempekult. Det gir litt utfordringer selvfølgelig hvis man lager rundballer og sånne ting, men det er så utrolig moro å ikke bare kjøre på et dønnflott map. Der måtte vi nesten kjøre gjerde for å ikke kjøre over høna, men vi kom oss rundt. Så gjelder ikke råkjør alt for mye her, for da går det jo helt gærent her. Det så fort gjort å svinge et gjerde og sånne ting. Her nede så det mulighet for å ha litt kure og sånne ting. Her det en par siloer. Her inne står også en møkkaspreder som er helt grei å bruke. Det en liten gul klump, den skal vi plukke opp senere. Det diverse med, ja det noen siloer og litt sånn forskjellig rundt omkring her. Jeg ikke sånn superkjent på alle enda, men det litt forskjellig. Noen av dem bare pynt, dessverre. Her tror det mulighet for å tanke litt vatten. Jeg har ikke fått testet den ut enda, så jeg har i stort sett bare drivet og pløyd og sådd og herje og stått i. Men ikke hatt noen behov for å bruke noe vann enda. Her kommer vi til et lite område hvor det mulighet til å få litt sav. Hvis du går inn på baksiden av det lille skuret til venstre, der så en gullklump inne, den skal vi se på litt senere. Jeg drev og lurte fælt på det, for jeg trodde det var åpning på fremtiden første gangen, men den gikk ikke an å åpne, så da fant vi det ut etter hvert. Skal vi ta og svinge bort på det første lille hjulet? Vi har fire hjuler å starte med. Det første her, det hjulet nummer 7, hvis jeg ikke husker feil. Det jo knøttet lite. Det er fort gjort å bli ferdig med det. Der står en lysstolpe innpå som gjerdet inn. Og det gjerdet, det butter du i, så du kan ikke kjøre gjennom det, rett og slett. Så har vi et hjule rett frem her nå, rett over veggen. Det hjule nummer 17. Ja, 17. Ja, det litt sånn små kart på skjermen min, så jeg ser ikke så godt. Men her det klart for innhøstning. Det vel vete, da. Så jeg tenker vi bare slå av den der plant wintering off, for ellers så blir det bare tull og tøys. Da plutselig står avlinga død før vi plutselig har tenkt oss om å få høst av det. Så den pleier jeg å slå av. Det en liten jernbane her. Den har jeg faktisk ikke kjørt. Jeg kan ikke skjønne at det lang i jernbanen, for det bare som strekker litt frem og tilbake der. Men det kan være at det går an å bruke den, men jeg har ikke... Jeg har liksom ikke kunnet... Du går ikke an å switche til toget på en måte, så jeg vet ikke. Så... Det som veldig greit når du kjører ned fra gården, så det bare å holde seg på veien. Her ser du her det ganske bratt opp til venstre. Du kjører bare ned fra gården, holder deg bare på vei, kjører rett over jernbanelinja bortover her, så kommer du til butikken etter hvert. Det veldig greit å tenke på. Du må ikke svinge av noen steder. Men det sånn beine veien ned over jernbanen bortover, så kommer du rett til butikkshoppen, og den kommer til å bli flittig brukt etter hvert. Spesielt når man har fått en million, så da blir det fort noen oppgraderinger og litt utstyr. Det mangler litt utstyr på garn her, men det sånn som går an å kjøpe inn etter hvert. Jeg kommer til å kjøpe inn en litt kraftigere traktor, for det finnes jo ingen kraftige traktorer her.
Når det gjelder å selge eller levere lånt utstyr og diverse eller oppgradere, så må du kjøre inn I hallen her. Det kjempeviktig. Jeg drar og knotet opp utstyr her første gang, skjønte ingenting, for jeg fikk ikke noe til å virke. Men hvis du kjører inn der ved traktorstolen da, så funker det helt greit. Og til høyre så kan du gå inn I butikken fra to sider. Det skyvedører som går opp og igjen. Og der inne en gullklump da, og der kan du handle. Jeg kan slå den ned og sitte og slappe av og satt inn boller og stoler. Nå skal vi opp til høyre her. Det mot neste, hva skal jeg kalle det, gårdsbruk. Her det steiket bratt oppover. Det merker man på traktoren. Det går atskillig sagt. Jeg kan se litt hvor bratt det Det får på en skikkelig henger eller et eller annet bak der, så skal jeg love deg at farten dette fort. Altså. Det voldsomt. Jeg kjører med mål realistisk mått, det vil si at da bruker han mer drivstoff når han skal, han merker bakker mer, han kan steile lett. Jeg har kjørt opp på rammen plog hvor jeg måtte sette på et litt tungt loddfell, så tippet han bakover og plogen subba I bakken, så, og det gjør jo litt ekstra morsomt. Her kommer trafikken I hytt og gevær, så her det fort gjort å bli påkjørt. Og så det litt sånn uoversiktlig når det kommer ovenifra. Her jorde nummer tre, jeg kaller det bare nummer tre, det ikke nummer tre, men det det tredje jorde vi har. Det en grei størrelse på det. Det tar ikke sånn alt for lang tid å kjøre over det, men det helt ordentlig. Og når vi svinger rundt her nå, så kan du se egentlig, da skjønner man litt hvor bratt der, for nå skal jeg svinge, og så ser du det hvor lite styring det egentlig tar. Du sklir rett og slett skikkelig bortover. Det går an å velve traktoren her, for det allerede klart. Jeg spilte her litt tidligere, så klarte jeg faktisk å velte en traktor når jeg svingte litt fort her. Hvis vi kjører rett frem her nå, så kommer vi til det siste hjulet. Inntil venstre det en av gardsbrukene. Men her det nok et hjulet. Et tips når det gjelder den veien vi kom opp nå, den veldig ordentlig når du skal kjøre ned igjen, for da det kort vei til butikken, og det veldig greit å finne hjem igjen. Det går an å kjøre ut på andre siden her, mot venstre nå, men da blir det mye mer knotete, for den veien svinger langt, da går det. Så denne veien verdt å merke seg, for det sånn beint opp, rett opp og ned omtrent, det jo litt svingete nede der, men ja, det liksom enkleste veien til butikken da, og det vil man jo gjerne ha. Her plass til noen dyr da, vet du. Her også en liten bunkers, en til bunkers, så her muligheter til å lagre litt her også. Men liksom, dette jo siste sted man kan ha dyr, som man ikke kunne ha på den andre gang. Så da vet jo de aller fleste hva slags dyr det her, det ser man jo tydelig på kartet. Det greit med lagringsplass, men det trangt her, veldig trangt. Og den siloen der, den tar slett ikke mot alt mulig rart. Det litt begrenset hva den tar imot, og det merkes. Så det kan gi noen små utfordringer til å løse ting og lagre ting og litt sånne ting. Jeg skal justere den der start- og stopp-funksjonen. Jeg liker at den manuell, sånn ja, sånn at jeg kan gjøre som vi vil. Her borte så det masse redskap, det verdt å merke seg. Her det liksom alt fra slåmaskiner til windrovers, tedders og ja, litt av vogn, pick-up-vogn for å ta opp ting. Her også mulighet til å gjøre litt småtteri med redskap og traktor. Så det rommet absolutt greit å vette. Her en liten hall, den ingenting I nå, men her ser du at det greit med plass. Her borte det verdt å merke seg, her det trangt inn I, men her det mer redskap. Her det da en tresker og en bitteliten traktor. Alle har vel sett den, det den første, den minste du kan kjøpe I originalt bildet. Men det går an å få ting ut og inn der, og så videre. Her det nok en traktor med en ny liten såmaskin på, og det jo kjekt. Og de dekker opp hvert sitt behov egentlig, de såmaskinene. Men det ikke sånn som fertilizer og sånne ting på mappet her. Altså, det vil si du kan kjøpe det, men det følger ikke med I starten, rett og slett. Og tenkte vi skulle svinge
ut, og så skal vi kjøre en bakvei her nå. Vi skal ta til høyre, og så skal vi kjøre en liten bakvei. Vi skal kjøre en kul vei til de største jordene. Og jeg kommer til å kjøpe en av de største jordene ganske fort når jeg har plukket opp en haug med gull. Fordi at det gir litt større muligheter. Du ser disse jordene ikke veldig store, så bruker du ikke lang tid på å fære over det. Og skal du ha litt dyr og sånne ting, eller det skal bli noen penger, så må du ha noen jorder som litt større. Så vi skal kjøre den bakveien her. Den veldig enkel. Så driver du slett på å kjøre rundt halve mappet for å komme dit. Men, så jeg kaller det snarveien egentlig til de større jordene. Og her blir det skikkelig bratt etter hvert. Her kan man se... Det er ikke så lett å gjengi det, men ser det, det finnes jo ikke et flatt jorde på hele mappet. Det rett og slett, det kjempekult. Det gir litt utfordringer. Det det som moro. Her står det noen redskap. Den tror jeg ikke annet enn til pynt. Hvis ikke jeg har gått glipp av et eller annet. Men jeg tror det rett og slett bare noe man satt der for å pynte opp. Jeg synes de har gjort en kjempejobb med det mappet her. Det kommer dere til å merke når dere begynner å spille det selv. Jeg har fått stor kos med meg. Jeg har spilt så mye forskjellig map. Men dette må jo være det kuleste, skal jeg kalle det, lille mappet jeg har spilt på. Med medium og små redskap. Og det jo kjempetøft. Se hvor bratt det her egentlig. Og du merker det på traktoren, og nå går den tom, altså. Så man jobber skikkelig oppover. Du ser han er helt oppe på en rød zone og et høyt forbruk, vet du. Ser, det et stykke ned der, for å si det sånn. Dette mappet season ready, så jeg kan tenke meg det. Å kjøre her på vinteren vel helt sinnssykt, tenker jeg. Hvis det legger seg snø på veien her, det kan enda ha gjort at det ikke blir snø her, men å kjøre ned her på vinteren, det må jo være nærmest ja, helt vilt. Det kan ikke være lett å holde kontroll på noen ned her, i hvert fall på is og snø og det som her. Men du vet, det kjempemoro, altså. Bare holde seg på alle hovedveiene her et lite stykke til, og så skal vi gjøre en brå liten sving når vi kommer ned et lite sted. Du ser det her... det kjempebratt. Det moro. Like moro å kjøre ned som opp. Opp, da går det ikke fort. Når du får hengt på litt bak der, så går det et mål, altså. Så er det sånn at det lønner seg ikke å kjøre rundt heller, selv om det er mye flatere en stund, som du ser her. Det jo... Ja, det bratt. Jeg har nesten ikke sett noen map som har så mye bratte stigninger som denne her. Det finnes jo, men det ikke mange av dem. Det det er absolutt verdt å ta en liten titt på. Jeg skal se om jeg får lagt ut linken til mappet når jeg legger ut episoden. Jeg skal prøve å huske det. Så blir jeg notere det med en gang. Her skal vi svinge av til høyre. Og så bare lurer vi oss litt bortover her, og så rundt og enda litt bortover. Og så da kommer vi til de største jordene. Bare husk den avstikkeren her, så er man på rette vei. Selvfølgelig kan man drive og kjøre rundt hele mappet for å komme hit, men dette den beineste veien ifra det gårdsbruk i hvert fall. Her det jordet som størst omtrent. Som du ser, det jo ingen som sånn kjempestor, men det klart, du ser det artskillig større enn de jordene vi eier. Og du skal se litt senere at det en helt grei pris på det også. Det ikke sånn som på en del andre map, hvor det mange, mange millioner for et litt område. Så her det hyggelige priser. Det overkommelig. Og spesielt hvis du tar deg jobben med å fange den der millionen, så her det fine størrelser på jordet. Og det kuppert. Kuppert, kuppert, kuppert. Så
som du skjønner, så ser man jo det at det nytter ikke med den største redskapen her. Du så jo den veien vi kjørte ned hit. Det nytter ikke noe big bud eller lignende, for du får det jo ikke med deg, rett og slett. Det er for trangt. Og du så det på de to gårdene vi har vært innom også, at du kommer ikke ut porten og ikke inn porten. Nå kjører vi forbi en liten skog. Det er forresten flere skoger her. Det er 4-5-6 områder du kan hugge på. Kjempeålreit plasser å drive. Det er sånne småveier inne i skogen her og der. Det er litt sånn typisk, kanskje litt norsk egentlig. Dette er vel egentlig Sveits, Alpen eller noe sånt. Men det er litt sånn norsk preg over det med sånne småveier inne i skogen og sånne ting. Det er det. Jeg synes i hvert fall det ligner litt i hvert fall. Så det er ikke sånn amerikanisert som mange som mapper er da. Svære veier som går gjennom skogen, det er det ikke. Så, men det er klart, det er jo ikke noe map med 40 000 trær på, det er det ikke. Men du kan faktisk hogge litt. Og skulle man bli litt ekstra ivrig på det, så går man gjennom bare planten noen trær også. Så kommer det med opp igjen etter hvert. Vi skal ikke stikke innom alle sære småveier bortover. Her ser du til høyre kommer jernbanen her. Den skal vi ikke bruke i dag i hvert fall. Jeg skal se om jeg klarer å finne ut litt mer om den etter hvert, men for meg nå, så er det bare litt pynt. Jeg har liksom ikke sett noe ordentlig jernbane. Det går ikke noe skikkelig jernbane rundt der, så vet jeg ikke helt hvordan den der går egentlig. Det er trafikk. Det kommer ofte gjerne en 3-4-5 biler etter hverandre, og så er det litt opphold, og så er det bånd igjen. Og det krysset her, det er verdt å merke seg, fordi at her bråsvinger bilene noe så inn i hampen, for å si det litt stygt. Du kan kjøre og plutselig bare vrenger over en foran deg. Da har vi egentlig gjort en sånn mini-guidatur. Vi skal bli kjent med andre ting etter hvert. Så Det er vel ikke så mye mer å si akkurat nå. Vi skal innom mange, mange steder etter hvert, som jeg sa. Så jeg tenker det at når jeg får parkert nå, så skal vi innom gulljakta i neste episode, før vi begynner å høste kornet. Det blir en sånn litt viktig greie. Det er to jorder som det er vete på, som vi må få inn. Og så blir det å pløye opp og herje og stå i etterpå. Så sånn er det. Det er ålreit med plass og parkeringer her. Det er det. Det er liksom, men det er klart du kan ikke ha voldsomt mye redskap her, men litt er det plass til. Sånn er litt kreativ, så kan man jo ha flere ting etter hverandre også, hvis man vet ikke skal bruke det en gang. Jeg skal bare vise kjapt litt prisen på en av de største jordene, 73 eller noe sånt, hva er det ikke det heter? Her kan vi se prisen. 390 000, det er helt overkommelig. Så det er et av de jordene jeg kommer til å kjøpe. Det var det jeg hadde for i dag, så da håper jeg vi ses i neste episode. Så ha en fortsatt fin dag. Ha det bra!